Og så sa han greit. Og det var sånn jeg møtte faren din. Kan jeg leke nå? Nei, Marcelinsgaten. Du skal sove nå. Men jeg vil ikke sove. Jeg har rare drømmer. Alle drømmer er rare. Men mamma, drømmene mine er rare. Lille venn, rare ting kan være normalt sett fra en annen vinkel. Og det er vel ikke så skummelt. Vi går ut i hagen og ser hva som venter. Der du la det fra deg, nå ligger det opp ned. Når du løfter opp det, ser du det har bleknet. Undersiden har en annen farge som du ser. Alt sammen er der du forlot deg. Klikk på videoen for å se mer fra Cartoon Network.